I denne videoen skal vi se på Google Jamboard og hvilke funksjoner vi finner i det tavleverktøyet. Jeg er nå inne på google.no. Det som er viktig her nå er at du er logget inn med Google-kontoen, og du kan bruke kontoen du har fra Høgskolen i Østfold. Jeg er nå logget inn på toppen, det står bokstaven min oppe her, så jeg kan da trykke på disse 9 prikkene, der står Google-apper. Her har jeg alle forskjellige Google-appene. Scroller jeg litt ned, så finner jeg det som heter Jamboard. Den velger jeg. Da får jeg opp alle mine tidligere Jamboards. Ønsker jeg å opprette en ny en, som er ned i høyre hjørne her nede, hvor jeg da trykker på plusstegnet. Nå er jeg kommet inn i tavla mi, og det første jeg ser er at på toppen så har vi, står det 1 av 1. Hvis jeg trykker til høyre, så oppretter vi en ny side eller en ny ramme i Jamboardet vårt. Så her lager du flere sider, som måte er det som gjør største forskjellen mellom Google Jamboard og Microsoft Whiteboard. Menyen er nå på venstre hånd. Her har vi pennen på toppen. Så velger jeg penn, så kan jeg tegne og skrive. Trykker jeg en gang til på den lille pilen ved siden av, så finner jeg blant annet tusj, merkepenn, pensel og så videre, og forskjellige farger. Under har jeg viskelær, som bare for å ta bort. Så er merkeverktøyet, og så er det klistrelapp, hvor du da kan skrive inn tekst. Og så velge fargen på klistrelappen. Da blir det da lagt til en klistrelapp. Under det så har vi det som heter legg til bilde, og da får du opp flere muligheter i et nytt vindu. Du kan laste opp fra din PC eller fra OneDrive for eksempel. Du kan laste ned via nettadresse, kamera, hvis du tar bildet direkte fra PC eller fra webkameraet ditt. Du kan søke i Google Bildesøk, så hvis jeg nå søker ekkoen i Google Bildesøk, så får jeg opp alle de bildene som vil komme opp hvis jeg har søkt til Google. Og her er det viktig å legge merke til at det er en skille ikke på hva som er bruksrettigheter og hva som er fritt bruk. Så her må du være litt kritisk til hvilke bilder du velger. Og det kan være en god idé å laste ned bilder du vet er copyright-fritt på forhånd, og eventuelt bruke de ved å laste opp. Men jeg vet at det første bildet her, den er fra Wikipedia, er derfor fritt for bruker, der er det fritt bruk. Så jeg velger det bildet, og trykker da på tilføy nede i høyre her. Og bildet blir da lagt til i Jamboardet mitt. Og jeg kan rotere på bildet, jeg kan flytte rundt på det, og så videre. Går jeg videre så har jeg forhåndsdefinerte figurer, hvor jeg da kan legge til sirkel, firkant, og så videre. Under der så har jeg tekstboks. Da kan jeg velge sted og skrive inn tekst. Og til slutt så har jeg en laserpeker. Og det er for at hvis du samarbeider med andre i den tavla, så kan de se hvor du peker hen med laserpekeren. Hvis jeg ønsker å bytte bakgrunn, så kan jeg trykke angi bakgrunn. Her i menyen på toppen. Hvis jeg ønsker for eksempel prikk til bakgrunn eller linjert, så har du flere forskjellige muligheter der. Til slutt så vil jeg vise hvordan man deler tavlen sin. Da trykker man bare del oppe på i høyre. Her kan du da legge til folk ved hjelp av gi opp mailen eller en vanlig e-post. Og ønsker jeg å dele tavlen som en lenke, så trykker jeg på der det står generell tilgang. Og da må jeg bytte til begrenset. Og jeg anbefaler her å ta alle som har linken, i tilfelle det har en ekstern sensor. Velger alle som har linken, brukeren som har lestilgang, det er det vi ønsker. Da kan man kun se på tavla, man får ikke redigert noe. Da kopierer du lenken, og det er den du leverer inn i Canvas.